ganz klein. Till ein. Leknes, som ikke har fått slippe til på et par hender. Han begynte å kjede seg litt igjen, så han spiller opp SK8-7. I alle regnbuens farger. Fagerli med S10-7-6, dobbelt suit. Og da lurer jeg på om han har planer om å få den av. Ble det bare et syn der? Det er utradisjonelt i så fall. Sitter da igjen med 17.000, og det vil være omtrent det som, nei, det vil være mindre enn det som, nei, omtrent det som ligger i midten. Litt grann mer da. 6-3 knekt. Fagerli som treffer her, det er Leknes som sakker først, og han sitter jo med dette bløffeset da. Nå vet han at hvis Fagerli har noe som helst her etter å ha syn, så vil Fagerli mest sannsynlig få det på. Fagerli sjekker, og Leknes, ja, sjekker bak her. Tor på turn. Dette er spillforståelse. Leknes som skjønner hva som potensielt kan skje her. Velger å bremse. Se et gratis kort. Skal man gjøre det igjen da? Fagerli har sjekket kløver 2 på tørn. Ja, plukket seg på et flushedrag Fagerli også med det kortet. Det gjorde det. Men dette handler jo kanskje mer om hvem som gir opp enn hvem som har hva. Ja, og her er det Leknes som byr ut, og det er 9500, sier til Fagerli at så her spiller vi om resten hvis du får det på, og så er i utgangspunktet matematisk så sitter Leknes og regner seg frem til at der kan han faktisk kaste. Og det der er ganske interessant, akkurat det som skjer. Det var 9500, spørsmålet er kunne Leknes har gått lavere og fått samme effekt. Altså hvis Fagerli ikke hadde hatt noe som helst, hadde det holdt til å få Fagerli til å kaste, trengte han å legge inn så mye som 9500. Kunne han ikke da gått litt lavere, samtidig vet han også det, hadde han gått lavere, så ville han gitt Frode Fagerli større insentiv til å skyve over, for da ville han hatt fold equity, som det kalles. Så her er